Ja, god morgen at sommer. Det mer en stor glede at vi er sammen med dere i det. Og vi får at hava trutjar bibeltimer. Og så har vi den lilla pause i midten. Så jeg vant til at jeg i den tredje bibeltimen livet, da det trøtt av å høre på mine rødt. Og glede slippe til hus. Men jeg vanlig at Herren skal sykne disse løtene i morgen. Og at han affære under dette bibelskøye, eller hentan bøklingen som jeg hadde kunnet kjenne, Bibelpanorama. Og han snur seg om evne tjåken som tøyer hushaldene. Dette ikke noen djup teologisk bok, men dette en vedløying til et sere tøytningamykje og avhåvert evne som vi kallar for tøyer hushaldene. Og åren byrja, så hadde vi skulle letja løtene i Herrens henter. Jeg gav i himmels i ferie, vi takkar deg for at du har savnet oss sammen her i morgen, om til sjølvan og om til egna år. Og vi takkar deg for løftet som du gjør, at her som tvei eller tro kommer sammen i navn og tøynen, her to midt i middelen tarra. Og vi takkar deg for at vi vet at du her til steder, vi andre tøynen. Og utan han, utan til, kunne vi ikke gjøre. Og kunne vi ikke sige som til nærkere sikning. Men vi her, Herre, og vi andre tøyne, kanskje du gjøre året og sannleggene livet for oss, så la seg ta være som en hvite og et ljøs av løgene framiver. Vi takkar deg for ditt år. Vi takkar deg for bådskapen du har givet oss å bære, evangeliet, og vi ber at du vil gjøre oss ljøs iver år tøyt, så det som vi ikke etter hendt av morgen. Sykna hver ønstekene av oss, vi legger oss så løs, og i tøyner henter, og takka og prysa til her, og i Herrens Jesu dyra bæra navn. Amen. Ja, jeg skal lykke, la vi skulle hitja synder etter disse bøkene, og som det stender opp hermene, Bibelpanorama, henne skjei tøyer hushaldene, og i fevna om frels og atlangods, lust vid 12 lidkorsen. Vi har flere bøker, så jeg har en S20 her og flere ut i bilen om det skulle være. Ja, og de skjei husarhaldene det første fra skapene menneskens til syndafatlet. 2. Fra tog at mennesket var rike ut ur Eden til flåene, og fra flåene til tungomalene var blanda, Babel. 4. Fra tog attarfedrene til tralldømen i Egyptalandet. Og det 5. som det langsta, fra togene under lovene og til Golgata. Bytt i 4 parter A, B, C, D. A fra ferien i Egyptalandet og til Salomon, kong. Og B fra kongatogene til herløyingene til Babels. C fra heimkommende ur Babel til endan av Gamla testamentet. Og D fra byrjan Nya testamentet til Golgata. Så lengt og vukt røkker loven. Og så til satta tøyerhushaldet fra Kvidosunnen til kom og Jesus og i måtte og myklar dård. Nei tøyen og trangtar tøyen.
og her i middelen er sjølvand i øsene bosturrykkingen. Og det kjente og seneste tøyer hushaldet er fra 17 kom og Jesus her til eneløykan. Nå heter korset, eller hentet bøtjen i gjørst, så løs vi har som 12 korsten, at og nå har det nok så godt plass av båren, hvis det ble fram til første til de første myndene. Ja, til åren vi begynner på tøyerhushaldene, skulle vi si noen ord om skapanene, og det første korset er av de 6 skapanerdøvene, og kjente det i Herren kvulte. Og så, da vi ble om, så kommer vi til første tøyerhushald i Eden, og i samband med teksten her, venstremeien, er mynden av høyremeien stender i samband med teksten venstremeien. Og så er det atlanveien ut i jøkkenen. Så er vanlig at vi ikke blander det for det sammen. Det er ganske synder riktig å finne ut her. Men det som er atlanveien at begynner vi ved å lese forordene som er skrivet i 1996. De kunne fylle vi. Og her i Øst-Europa og i 80 årene fikk jeg eie av bøkene Bibel Panorama som er skilte var kommet ut av flere øst-europeiske malen. Jeg åknet mer en paulenska eller polska. Det er opprunelig ensko Bibel Panorama 80 er. Men skilte at hun nå var oppe til prenta og givet ut og i fullkomlige nødgjere, omarbeidere og prøyeligere utgave i Tyskland, hen til øst-europeiske stedet. Etter at jeg har søknast lunge og telefonøydes etter nødgjere utgavene og enskene, vi tog for eie å få henne tøyta til først, var det en sånn glede i fjør, altså i 96, jeg fratta at Torbjørn Marstein, og vi har han i midten av her, og det er, jeg husker vi mer at nå får Torbjørn av her. Så det var deilig at du kom til Torbjørn. Så hvis jeg sier akkurat galt, det er ikke klare at utlegge det, så tek du fatt. At Torbjørn Marstein var ferdig under at tøya bøkene ur tyskon til først. Så var ferdig under samarbeidet og fyrrøykingar at gjeve ut bøkene av førskon. Det er en stor glede og framutsarattor at nå er nått av mål ved bøkene og at føringar nå eisne har finnet dette fraløyga synes hjelpartøl til tess betur at skilja orgods. Torbjørn Marstein er stora tøkk oppbarna fyrir tøyingina. Åtni av reine, flaun Tyril, fyrir rattlestur og ikkje minst tusk og brøver okkara fyrir at har gav okkon løyvi a djeva bøkjen ut og a prente hana i Tyskland. Så gjennom Bibel Panorama var givet ut i Tyskland i 1944 er bøkjen endurprenta nærum av kvarjen og ære omframt at vi har tøyt til omlai tutsi og imisk tungumal. Her var fra vi kunne være i avskåene mellom Bibel og lærere, og nå i samband med skapanene og enda tøyene, så er hendan bøk et framur godt og Bibel trutt verk. Her enda mal øynas er at lære sannlagsåret rett, 17. Timotheus 2:15, og at dyrmeta Herre og frelsar okkar Jesus Kristus. Nå, mange spyrja, hva er et tøyerhushald? Griska året er økonomia. Det enska er dispensation. Her i året økonomi, eller boskaper, eller
at husast stävar. Alltså det vill säga att ett husarhald, en familj, bestämmer av anstaklingon. Och vid kvar anstakar av okkon kan vi säga här var ett husarhald. Okkara liv är ett hushåll som vi stand i arbeid för gode fyr. Og ta det kommer til en familie, til et husarhald, ta det kommer til et samfelle, eller land, så tar vi om økonomi, og hvordan landet og ta rående landet noen husast, og hvordan det blir brukt i mån til det som kommer inn. Alt det er så praktiskt och vanligt dagligt för oss. Vi skiljer på en vägen kvärt Bibeln menar vi ett husarhald till ett ekonomi till att halda hus. Och så är det ösende att vi andaliga ösnen. Heimeren, alla som han är ett husarhald. Och samkomma Guds ösende ett husarhald. Och så fortsätter vi i texten här. Ett hushåll kan snikva sig om ett huske, ett land, eller om heimen som höld. Ett tojarhushåll, och här hade vi skulle slå oss i skriften upp. Och i Efesosbrevet, första kapitel, i vers 20. Efesos 1:20. Här talar Paulus, vi tar nødgjenda vers vi, da han kunngjør det okkon løgndarmål vilja søns, etter fruja røye sønnen som han hei tidsi tja seg sjølvun, hushald og i fytling tøyana, at han atter skulle sauna alt til øyt, og i Kristus og det som i himmelen og det som av jøren og så er han i 3 kapitlet, vers 2 og 9. Om tid annars har vi hørt hushaldet vi tar nøye gods og i mer i given til tekkere, at vi åpenbering var løgndarmålet mer kundgjørst, såleis som framan undan stort her å skriva. Og her taler han om løgndarmålet samkom og Kristus her, og alt det som har tilknyttet til samkomna. Et nytt tojarskøy, og et nytt hushald som var et løgndarmål framan undan. Og så i Kolossebrevnen, 1. kapitlet, og i 25. verset. Her sier han, «Tog tjener i hennara, altså samkomnar, i våren, etter tog hushalde gods, som mer i givet tekkara middelen, til fullnar at kundgjera or gods.» Ja, og et tøyer hushald, så som vi leser her som skriftstøvnen, til reie eller at han omsidning og i kjenner et tøyerskøy, og en troa skipan, og i god hever lite mennesken opp i hendur under arbeid for hånden. Tøyerhushaldene som skjei i tale, omfatta alla mannasøvna og skifta ta i menneskene ikke ut under arbeidsøyna og kommer til under døm gods. Tøyerskøy som tar seg om Johanne, vi vågjende samkommende, til satta og til skjei til sammans. Frels og atlan gods brøytest ikke fra øynen tøyerhushaldet til anna. God nøyrygur med mennesken under øtlun tøyerhushalden, og frelsan av øtlun tøyen, og i forstøy, og i framtøy, grunda av deia Kristus her, av krossen og trunna av han øyna. Av størsta tøytninge til å skilje årgås rett at du og skina og gjøre mon av den imelske tøyerhushalden og i frelsesøv og manneaktarinnar. Det just her og i bibelpanorama gjør. Vån og bøn okkar bøtjen for at vi vel fagna med den bibellesende føringar,
og skal røynast ödlandsmannen okkara som elsker år Guds og en støvur kjelda til sikning. Det flere forår skriva til ter tyske utgavene, men jeg halte jeg får bare lese til første foråren til ter første utgavene. Skal jeg røyne gjøre kjøtt av. Bibelpanorama nærknutt et bok som under John Shea for til å være utgivende enskånd, The Panorama Bible Study Course, The Plan of the Ages. Og forårene sier amerikanske utgiveren med den andre at nevnda bøker atle at vi et sjøvnar eller synes hjelper ambo. Her vil hoksa om myndene som vi har nøkter i bøkene. Så tar jeg lese Bibelen. Her ikke talen om godfrøyelige lesene vi har mange av djup og hoksanen. Nek meira her hoksa om et ivelid i tøyerhushaldene og ter av god djuvn og åpenberingar. Bibelpanorama at være lisen vi hesen Jehova. Og vi øynen gavun utsøyne og i alle retter panorama, og det har vi også om panorama her nere i Hafnia, så tøytningen av årene et utsøyne hver og man ser og i alle retter og nyr iver. Og det endamal vi Bibelpanorama. Ikke okkara vi bøkene å leta leseren suttja gongduna og i goddomlige virke Guds og i forstøy, nutøy og framtøy. Vi vidande om at det ikke vandalest, det kanskje kan være åheppe at søgna fram bibelska frasagner i mynden, så la seg at kanskje ång for å si, jeg hetta som Bibelpanorama sier, ta øynasta rasta og sanna. Det ikke så. Og det kan tog være åheppe, vanda mykje ved kvørst. Være for nær knytter at slukon korsten. Dette kan være vissert førlinde, lærende vi vujande, en så hofløy latt kan avvirka tøyner egn og dreimasjoner. Markfalt og bibelske åpenberingar i tøym imensk tøyar hushalden kunne ikke lyda leser være sundar fram i mynden. Tøy avmarska vi okkon til hese søvelige evne, og snikva seg om frelsena, såleis som de omfatt av tøymen imensk tøyar hushalden. Lyftene og henne mivisa strembanen ut av bibelsk frasøknen og i peika og endurleisaren Herra okkara Jesus Kristus og skriftene vittne om Johannes 5, 32. Eins og frelseverk hansara som profetar granskav og rannsakav hver eller hvordan tøyen vær og i andre Kristus som utheimen vær vursti å ta han framan undan vittna om løyingar Kristus og dårdena atana, som Peter sier i 4. brev, 1. kapittel 12. Så gjerne, løyndarmali om samkomna, likam Kristus som fjalt vær, altså fra evion tøyen, men nu åpenbæra, Rombrev 16, 25. Så gjerne, grøy og profetiske frasagnar i skriftene, om det og i koma skal og i framtøyene. Og så gjerne løyklod Israels og i tøyarhushalden, som tjauen og i goddomlige lyftene var liten opp og i hender, Rombrev 24-5. Vi har som sast tøyelige at det og i god gjer vi jødiska folksut, altså jødiska folksut, Israel. Ikke heldur pært vi samkom og Guds hinnom himmelska folkene, men at öll lyftene vi vujande i Israel færre genge ut av tøyesøyne, Rombrev 11-25. Bibelpanorama djever av henda hatt et søvlet ivelid og søyner av søyne og i søyne halt fram vidskiftene som knytt at gongdene i frels og søv menneskjans. Såleis at sérstaklega hinn unge bibellesaren betur skiler frasagnar i skriftene.
Bibelen talar ikke alltid om okkon til samkommet Guds likam Kristus henne tryggvande. Men fra første til søgneste ble i Bibelen til okkara. Forstreden fyrir jeg skilja søver i gongduna og frelserai Guds først av öllum tryggven som i öllum vi kjenner Bibelen at vera og Guds som treidalesan, bindande myndeløyga og i öllum frasøknum. Og jeg synes det bøkstavlige er gauteka bibelske forsøvna saman vi profetiske skriften i Gamle Testamentet og Nya Testamentet som verande sannar og avløydande. Ta Jesus Kristus, sonur Guds, sjálfur grøtt vi kjenner hesar frasakner, hever ungen rett til nekrantøy, og ein eller annan hatt er seta spurnar tesen vi hinnar høyløve skrifter. Einast han som er sannar bibelsko søv og endina og profetarnar og som er nok der myndeløyga Jesus og vi tog eisende løysinga versk hans til det som sauer eller søyer tuskur kjender godfrøyngur sier. Vi hesen Jehova fer bibelpanorama at skunde under og vekje ans mittlen bibellesande til å granska Bibelina. Og eisen baugen gå at heva ta i fløyre koma saman, altså såla som vid i morgon, å granska og Guds, og nu her hinn tryggvande koma saman, her husmøte ved hilden, og eisen her fundarøyr til tess å granska og Guds, for betur og betur å komme å kjenne han hin einasta som hitt dyraste evne og innehalte og i året Guds Herre okkara Jesus Kristus og versk hans av Golgata. Jeg skal ikke lesa flere av hessen forårene til 2 ånder, men så stender her nuslo løybøyning, hvordan vi kunne bruke bibelpanorama. Bibelpanorama skipa såleis at blæsøyner kunne falda seg ut. Og hende hatt fast og i rattare ræfylgjo og grøyare ivelid ivertar einstøk parstanar og tøyar hushalden. Der stutt og fragrøyngarnar standa ta hverja forbønt iver av myndakorsten. Der prentar baksøynene framan undan. Såleis at tekstur og myndakort kunne lesast samstundes. Lidiner av myndakorten heva hver sånn tutning. Reialinjan merker lyfte om Messias og Messias sjálfur, Herre okkara Jesus Kristus. Grøna linjan søv Israels og tutningur tess, altså Israels i framtøyene. Reigula linjan merker koma heile andans til det tryggvande i Johannes 14:16. Eins og tutningur hansara heile andans og i komande tøyar hushalden. Så gjerne vi ølblåa linjan virskan anda antikrists og den svarta linjan virskan djevelsens, synden. Flere bibelvers og i myndakorten året endurgiven vi altså antikvariskar skrift, ånder endurgiven vi etter innehaldsøpe vi gråtiskar skrift. Og skriftstøyene sipa vir til skulle djeva lesaren sjálfun høve til vi bibelene at gjera seg sånne egna metingar. Einas hinn bibelske båskaperen og Guds mat fyrir allare utlegging, søtna Petersbrev. Og 20. Nå færer vi at hitja at skapanene og tog ganger så kjøtt, så det så avmarka kvett og jeg kan lese av øtlenheten og sia. Men let dere lese dette som stender og skapene til ser avhverst. Og i opphavet
Jeg heter fra skapan allheimsens til skapan menneskjans. Og i opphavet skapte god himmel og gjør. Vi hese teknalige frasøkten om opphav skapningsens, leier heile andre nokon beinleisle god. Ange rum her for manna hoksan. Alt som menneska nekranti hur vita om opphav skaparinnar. Og hese gjør nekranti færa vita tuskil sagt. Altså i opphavet skapte god himmel og gjør. Litt i egen tykkere mot i hatten jo hitje. Hvor har skapt alt detta? Det er Isaias 4. Allheimeren stendur tøyelig for egen aldra, og einast av verilige frasøknen om skaparverket som gautekast kan, finst i åregods. Gjerfrøyngar kunne granska løyene og seta fram hoksaner om de imiske sløyene av støynen, men landar dømer herrans vil kunngjøre tøymon og i øttast han. Sjálvan skulle ikke vanvira gjerfrøyngar og til å avverda som tøy kunne finna som samsværer vi skriftene. Vi trygg fæta vid at heimeren skaptur vi åre gods, som Hebreera brev 11 sier. Så det ikke av hinnom skjønnelige at det som sast vår til. Hebraiska året bara skapa sipar i upprunalige tøytningesøynen til hin goddommelige parten av skapande versen som ikke nøyder evne eller tilfær og i framman undan til. Vi goddommelige årene altså verljøs, var det skapt som framman undan ikke var til. Tog han talaie og ta vær, han bei og her stod til. Det er som 33 for alltid. Tog han bei og de var skapt. Så allheimeren skaptur vi åregods, god talaie og her stod det. Han bei og her var det. Og i opphavet, når hendan byrjan var ikke sagt okkom, men ei vita stendur hendan frasøgn samband vi tøyarleis og forstøyna, ta i himmel og gjør var skapt, vi meie, vilja og åri hins allmått var gods. Fyrsta Mosebok 8:2 vil sagt at gjøren var øyen og tøm. Hebraisk åri tahu va bohu. At dette ikke en løsning av gjørende som hun opprunalige, altså i opphavet var skapt, tidligst skriften bende av, og i tog som Messiah sier, ikke til at ligge i øye, tohu va bohu, skapte han henne. Nei, til bostad tja folket virka i han henne. Frasøknen i 1. Mosebok 8:8 i sjálvans her en fullkommen og fullgjørd pastor av skapanarverset Guds og i tøyarleis og forstøyne. I 1. Mosebok 8:2 sier fra at gjøren av øynede ærere duldare men gode velkjendare årsøk vær øyen og tøm. Okkom vil ikke sagt hvordan langt tøy var omløyen fra tøy at gjøren har vært skapt til hon 17 brøttest. Men i mest kan tala fire at øyna færen fram en stor brøyting, eller som lærer en øying, så at gjøren gjørdest øyen og tøm. Da vi korsende ikke kunne sia nær og akvann hatt, så kunne vi vi granske årgås få nekrar avbendingar om det som henter. I 3 ørende, så ikke vi, god for under at enda noe gjørende, så at hun kan gjøres bostaver til menneskene. Til sender andatøyen ut, og til være skapt, og at hun gjør enda noe gjør to.
Og at vi næsta skapande den skilte god vattnen og sundur, frasøknen sier ikke at de var skapt om etter måned, og jeg heldur vil sagt at God skapte sol og måne fjøra dagen, men at God gjør det tvei ljøs, la ljøs bærarar, hebraiske aser. De vera evna såleis til at de skulle veida gjørende ljøs og avsetta tøyer der og ar. Skapt var de og i opphavet. Framvis vi sagt at God sier at torrlandet skulle komme undan. Her ikke talan om at jøren blir skapt, men om det som første bøsbøk og et nødjo sier, vattnet under himmelen skal sauna seg sammen og øyne steg, så torrlandet, jøren, som er skapt i opphavet, kommer undan. Henda frasøkken talar verilig best om trutjar parter av skapande verset Guds. Bara. Det er bare trutjar ferir at året skapa vil brukt i første bøsbok, i første kapitlet, til samband til han skapte tilfær, til han skapte djurene, og til han skapte menneska. Så igjen er et annet ord brukt som er han gjørte, myndai, til evnai, til avverst, det har vi tått om det, til måneder i middelen, er skapa bort ur nøkron som ikke er til, som bare God kan gjøre. Og så tar jeg evne da tilfærdig er skapt, så at evne det til. Ja, nå kommer vi til de første myndene, skapandene, og til deerne, til ikke nøye kommer å lese deerne, det første som stender her av søgene, høyrenveien, er i opphav skapte god himmel og gjør. Til grunn deg og i opphav gjørene, det blir brev 20, som det skapanden, og så stender gjøren der øyen og tøvn. Så kommer vi til skapande dean her. Første, annan, 3, 4, 5 og 7. God virka i gjørene til bostad til mennesker, Salmer 104, og kjenta dagen om han stendur, såleis fullførdust himmelen og gjøren, og atler herutarra. Kjenta dagen, fullførde god verste, og han er gjørst, og han kvulte kjenta dagen fra öllum versen han hei gjørst. God signa i kjenta dagen, og halka i ham. Hatt er første Mosebok 8 og 2. Hvis vi nu ble om, kommer vi til første tojarhushalt. Og til falt at det utbehendet om at han, teksteren er av venstre søye, og mynden av høyre søye. Er det noen som mangler bøtene? Ja, du kan kjøve tøymene. Tøyen i sækløse kallas første tøyarhushalt. Fra skapan menneskjans til syndafattle. Og de var riksen ut ur ostagæren eten. Nå, jeg hukte ikke etter klokkene når jeg begynte. Hvordan det har vi etter? 30 minutter etter, all right. Ha? All right, ja. Ja. Det tek kanskje for lenge tog å lese alle tekstene, men vi kunne, og jeg husker at vi heser løtene at ta seg om de 4 tojarhushalten, de første 4. Vi teker det første her, togen er sækløse, fra skapan menneskjans til syndafattle, og de var rikjen ut ur ostagærnen eden. For oss som ser avhåverst i samband med tojarhushaltene, at de enda ødel vid døm, eller vid vannlokk. Så det var det øyne vi tog første.
Det var en fantastisk tøy av Adam og Eva at bo her og i hesen omkvarvenen hver alt var fullkommet, ingen synd, ingen neka. Og de kunne njóta allar gavur Herrans, fruktunar av öllum trøvun, men som Herren sier, at de må ikke eta fruktene av her som øyne trän. Og det var over for å røyne tørre kærløyga og tørre lyttene i for Herren. Av myndene her, så jeg vet, lidene av myndakorsten, reia linjen, lyfte om Messias og Messias själv Kristus. Den gröna linjen Israel. Reia linjen kom og heilig andans, det tryggvande, og vi blåa njata, løser vi det igjen. Sækløse, det var det som jeg kjente hetta tøyarskøy. Vi vet ikke akkurat hvordan lunsje ut av verden. Mennesker blir skapt, som vi sier av mynden her, skapt utan synd, men avværa vi bo i Guds omfyllsenar av syndene og av være avløyene med det god. De i hesson underfotla Orstagæren Eden, og treet til kunnskap om godt og ilt her i midten ødelhinne som de ikke måtte ete av. Men vi mennesker ofte så det som vi får forbå for å gjøre, det får vi nettopp på å gjøre. Her var sånn jeg annet ete av. Hvor skulle de endelig ete av tog trene som god har forbøyd dem? Og her så kjør vi frøstingene. Og så det frøsteren fra opphav, frøsteren fra opphav, den gamle ormeren, han kommer og frøster først Evo, og så gjerne lokka i hånd Adam at ete av trenen. Og så kommer en svørst sola midt nere i jøkkenen, hesa første myndene. Og hver hon syndafattelig. Synden og jeg legger samfellet ved god. Til lønnen og synden gjør deie. Og deien såleis trångt i jøkkenen til øll mennesker til øll syndav. Hetta var den største vannlokka som hendt. Syndafattelig. Da synden kom inn i heimen ved øyne mennesker. Nå, det en lov i naturen som kallas for enskund the second law of thermodynamics. Altså under lov, thermodynamiska loven. Og alle visende menn vite at handa loven til steder i naturen. Tøy, det merker at alt forgonger. Alt eldest, alt av jantene til dømest, til rostar, av treie, til funar og råtnar, og til endan alt tilfær i naturene gonger til grunnar, døyr og lekst. Handan naturloven kommet inn i tilvære okkara av hjørne. Og jeg halte sjálfur at hon kom vid syndafallen. Så jeg vil lese øyne om hvordan syndafallet vil avvirka naturen, og hvordan god atter og ena for å enda røysa naturen, så at de vittlo dyrene vil ha tom, og så framvis. Hatt et veldig avhåvert evnus her sjálfun, men jeg nevner det bare, så at jeg kunne huske om det, og ta seg om det. Nå synden kommet inn i heimen, og i hentan sækleisa heimla tøyar hushalde. Og fyrsta tøyar hushald endar vid døme.
Adam og Eva var riken ut ur urstagaren Eden. Men så sier vi til reielinjene her. Den svarta, hun heldur fram, og den reielinjen lyfte om en endurløsere som skulle bjerga mannaatene, og som skulle endurrøysa alt som fall vi syndafallen. Og banne kom inn i heimen, og Herren talar om torner og tistlar som skulle vekse opp av jøren, til at jøren banna. Dems år Guds fevna beg om fordøming og øsene et løfte. Jeg setter fortjenskap med te og kvinnerne, med til tøyt avkom og hennare avkom. Han skal såre høttja ter, men to skal høgge han i hælen. Han rek menneskene ut, og estanfyr ostagaren Eden sette han kerubarnar vid hun loande svøre, som vender seg i atler atter at halda vakt i vennen til livsens tre. Hatt så første tøyarhushald, som endar vi at de var riken ut ur ostagaren. Vi ble om til Anna tøyarhushald. Vi har teksten venstre meien, og så tenker vi at det falta myndene ut høyre meien. Anna tøyarhushald under flåene. Og dette tøyarhushaldet kallast samviskan. Nå kommer mennesker å leve sambart så det er ikke noe samvisk. God har lagt ærmelegan og jokken øll. Han har givet øllom mennesken en samvisk. Hun en kompass som viser okken til som rett og eisende til som skøyft. Samvisk og tøyen. Fra tøy at menneska var rikje ut ur ostagaren og Eden og til flåna mykna, altså synda flåna, Noa flå. Lyfte i 1. Mosebok 3:15 gav ikke bare vånene om en endurleisere som skulle bergast ved Satan og sikre av honom, men lyfte seg øysen fra en avhaldande fortjenskap i heimen mellom avkom ormsins og avkom et eller antallig bøten endurleiserans. Og en avhaldande bardei var kundgjørdet heimen framan undan. Hin øyne skulle høgga motstøvmann sin i hælen, medan hin, altså til Herren Jesus, at enda skal såre høver hans herre. Det vil si gjøre til ønskes løslo og myndelaga hans herre, altså satans i heimenon, og gjøre enda å rydde hans herre som han vi avratte hever hei rant. Vi har som vær kundgjør en støv bardei mellom mennesker, mellom rydde gods og rydde djevelsens. En værende fortjenskaper mellom hitt ønda og hitt tryggvande mennesker og hesson heime. Ta Jesus talar om hitt ønda mennesker, sier han, tid av øyn og feir, djevelen, vi øren åren avkom i ormsens. Kain og Abel, fyrst og syner og i føtter vår Adam og Evo, omboa bæger hese avsambærlige sløyne av avkommen. Om Abel leser vi at han var rettviser, men Kain var av en ytla. Bibelen taler nekv om hentan fortjenskapen tarramiddelen, og Kain-anden endar ikke for en avkom. Kvinnenar kommer atter til tess at kasta motstøvmannen hin enda og i eldsjekven. Og så gjennom til endan at gjøre alt nytt atter. Kain og Abel var hver sitt offer, det var hver sitt offer fram fyrir Herren. Kain offra av grøyene av gjørene, og sjåvande gjørene banna. Han kjenner vi noen som banna. Men Abel bær fram et djør ur fylgjesynen. Offer Kains av gjørene var ikke annet enn en virkjenning av egn og verskene hans her, mot vi skaperen. Men Abel bær fram et slateroffer
Uttrykk som Hebreerbrev 11:4 sier, og 12:24 pøykar av hesa trygg, og løyter av lyfter Guds, og asannar sannløygan at utan at blåver uthelt, fast ikkje fyrirgjeving. Jeg vita hei Adam fært har sagt taimen fra syndafattelen og syndtio avvegingen og eisen klægene i god gav taimen her nøyot var fyrir tørra skuld at djør måtte være offra det drypen. Men Kain offra etter egna viljasynen av grøyene av gjørene og i verbanna og vi her som kom til kjøntar at hon fattais bæg eimugleika og trygg og blau sjåvand. Ved Kains løyga i god ikkje, og han virkjente ikkje offer Kains, men offer Abels løyga i gode. Goddomlige virkjennelsen av offer Abels markfaldei futsende elden og hjersta Kains, og han røstest og drep rattvisa brøversøyn. Såleis måtte Adam Eva bæra fylgjenar av syndonsøynen. Fyrste soner tar av gjørdes droppsmæver, andre soneren offer for futsenskapen mellom avkom kvinnenar og avkom ormsens. God gav Adam jo Eva atter en son, og Eva gav honom navnet Sett, merker i stegen. God hever givet mer en annan son i stegen for Abel. Nå ser det ut som hin kjøtt veksande folkehåperen av hjørne tjøkken fløyre atali, annakvart tog under vi vei Kains, veveren borster fra Asjan herrans, etla vei Sets, de byrja et akatla navn herrans. Spittlan og avkom Kains gjørst allstaur, og veldig avvirskan av hese spittel brødde seg om alla hjørne. Ønskaper menneskans vær ofertelige staurer, sjalt hinner rævligast og hoksaner var settar og i versk. Alla stand kom til valdskjerer og løyve var nu ikkje langt rokna at vera høylat. Vi hesen i hoa hvordan stør spittlan var og at det ikkje var no mykje at olvara menneskans og vanligan hatt gjør det god at enda av å forkoma mannattene og i en vattenflå. Og en trofaste mæver som ikke var dolkar av syndaløyvenen og tøysyne var tøyfunnen. Hes og rattvisa mannen Nova kun gjør det god atlansyne av forkoma mannattene. Han fikk bo om å bytja en ørsk til å bjerga synen nast og trytja at lyftet var oppfyllt. Medan Noa bygde i ørskina prætika i han fyrir menneskjon at venda vi til fanøytes. Da i arbeid nu var liot, fær Noa til konesøyna og syner hansara. Vi konesøyna og syner hansara vi konesøyna, og alle dyrene, eller djørene, som var nøye til å varvøyta sløyene og til å offre inn i ørskene. Og god lettet denne atter etter tøymen. Vattflauen fløymte over hjørene og forkom øtlen løyve medan bært 8 saler, Noa og hos hansara var bjerka. Såleis endar anna tøyarskøye, samviskan, vid dom. Og nå er tøyen som er ute. Sånn. Vi sutja her synenar, eller attenar, her Abel er drypen, og så kommer sett stegen for han, og da svarta linjan Kain, nekra, og så gjerne heser her attarfedrane, Enos, Kenan, Mehalalel, Jared, Enok, som var borsteryktor. Enok levde ved gode, og han var ikke langer til god tog han. Og så med Tusalem, Lemek, og så
Noa, og så det flowen kommer. Metusalem levde 993 år, så at dette er en særlig tog. Og spittland kommet inn i heimen, som det stender her. Ta inn og mennesker for at nørast tog ønskaperen reie til gjøren var spilt for egen gods. Gjøren var full av årett, og god sier, jeg skal tøyne menneskene av gjøren, så kommer flowen. Og jeg bare kommet til 3. Skulle vi ta en pause nå? Ja. Så vi takker det som det kommer.